Mazda MX-5, 2 liter med 184 hestekrefter, usannsynlig morsom bil å kjøre. Det er en bil du kler på deg, for det er ikke en bil som har god plass, og det er ikke en bil for deg som ikke liker å sette deg ned i bilen. Helt fantastisk på svingete veier. Nå skal jeg ta på taket, man vipper på bryteren, drar taket fram, og så er det en sak under taket, der ja, som man dytter i, og så, svup, så er taket på. Verre enn det er det ikke. Ja, det er ikke så mye klaring. Det går sånn på håret. Det er best med taket av. Mazda MX-5 er først og fremst en nydelig bil å kjøre. Bagasjeplassen, den er ikke ekstrem. Jeg har prøvd den selv med en sånn kabinkoffert, og den måtte lirkes litt nedi, som du ser her. Men har du mykere bagger, så bør du kunne utnytte plassen i bagasjerommet bedre. Fantastisk lekker bil fra alle vinkler. Det er en bil du veldig raskt blir veldig glad i. 420 000 pluss levering. Ja.